er knær over tær, og at kneet er stabilt over foten og ikke faller innover. Her er det viktig å holde hofta linjær, og ikke falle ned på en side. Viktig for syklister. For å sitte stabilt og godt på setet over lengre tid. Så mange repetisjoner du klarer. De to siste skal være slitsomme, så du må gi deg.